Frau Heurer. Lok. Landsfrau. Lok. NN, Vierer Nummer. Landsfrau. Linie Heurer, Track in die Skogen mot West. Papa, sit up. Yes, sir. Take it up. Pulsen høy når Johansen og laget for første gang skal angripe de profesjonelle soldatene I Telemark-bataljonen, som ligger I forsvar og venter et sted I nærheten. Håper vi får banka TMB-en litt, da. Visst dem at vi her, og liksom, at de kan bruke oss til å trene med I hvert fall. Nå har det litt pumpa og gira, så det tror jeg går greit. Det litt kult å trene på den her måten, altså at vi har en så realistisk situasjon. Ikke bare at vi har sabbeutstyr, men at vi faktisk har en fiende å kjempe mot for en gang skyld. Yes. Intensjon. Vi skal ta ut fintlig feltvakt. Retning. Så. 300 meter. Vi kommer til å pushe på aggressivt for å ta ut den fort og hurtig. To linjer. Alfa først. Deretter Bravo rett bak. Hensikt kunne støtte fort med ild I front. Det mottatt. Det skjønt? Skjønt. Yes. Vi går på en linje. Ilt på observasjon. Bra mottak, jo! Alfa dekker! Alle soldatene utstyrt med et lasersystem som registrerer treffninger på kropp, som sier fra om de skadet eller drept. Solen! Hold deg nede, vi blir skutt fast! Solen, ned! Ned! Her jeg drept! Stopp, Lengset! Solen! Langsitt ute! Fortsett! Fortsett! Kryssning I vei! Alfa kommer! Kom igjen! Utpå! Jeg ruller opp venstre! Johansen! Min plan! Vi holder oss langs skogkanten. Hensikt! Jeg som nestlagfører ønsker å være et godt forbilde for laget mitt. Men... Også at vi dyktige I strid. At det kommer tydelig frem. Har vi noe idé om hvor det skyter fra? Nei. Lagfører og noen til går I front for å speide etter Telemark-bataljon. Det ser ut til MG. Svar da. Hæ? Du! Ny pappa, dette 3-2. Solheim død. Vi har mistet lagføreren vår og to soldater. Han ute som er status, hva som skjer nå? Det du ute med lagføreren om. At vi bør gå I front? Ja. Altså, bra. Altså, du leder han, Felix? Ja, sånn ja. Ja, det mottatt. Fire, dette 3-2. Ledererfaring jo vanligvis noe man får når man blir litt eldre, kanskje. Når man har hatt arbeid I en lengre periode. Ta og dropp på linje med fremstemann der! Men det jo få andre steder enn militære hvor man får kjenne på en sånn ledestilling så tydelig at man må ta ansvar for andre mennesker. Og tenke ganske bredt. Ja, observasjon! På en infanterist! Så en endre! Ok, men klokka 12! 50 meter! Han prøver å ta oss ut! Vi ligger dårlig, altså. Jeg ble nesten skutt. Jeg vil at vi legger oss videre langs veikanten her, så vi flytter oppover 10-15 meter. Etter at lagføreren ble skutt, det nestlagfører Johansen som må ta ledelsen når de nå prøver å angripe Telemark-bataljons profesjonelle soldater. Hold dere lavt! Hold dere lavt! Visst er død! Visst er død! Det jo få andre steder enn militære hvor man får kjenne på en sånn ledestilling så tydelig at man må ta ansvar for andre mennesker. Og tenke ganske bredt. Ok, hold dere dekkstillingen til videre! Vent tilbake hit! Sett linja inn I skogen! Mottatt! Hvem ytterst venstre? Hold deg lav! Ja!
Vi skal rulle opp etter han. Har du innsyn? Ja, det ansvaret jeg har fått veldig takknemlig for. Rull opp! Jeg ser på meg som forpliktet til å gjøre mitt aller beste når jeg har fått, fått ansvar for de soldatene på laget mitt. Men på kort tid blir nesten hele laget hans skutt. Han må derfor, sammen med de få han har igjen, prøve å komme seg i sikkerhet. Med sin stridserfaring nærmer fienden seg kjapt. Kom dere langt bakover! Det fienden der! Felix! Fordelen med å stå i forsvar gjør at Telemark bataljon tar ut Johansens lag en etter en. For Johansen og de andre vernepliktige kampeskadronen blir første møte med Telemark bataljons profesjonelle soldater en skikkelig realitetssjekk.